Nå skal vi gå til Daniel i det sjette kapittelet. Skal vi lese det sjette kapittelet? Og mederen Darius mottok riket, han var da 62 år gammel. Darius fant for godt å sette 120 satraper over riket, de skulle bo rundt omkring i hele riket, og over dem satt han 3 riksråder, og av dem var Daniel den ene. For dem skulle satrapene avlegge regnskap, så kongen ikke skulle lide noe tap. Men Daniel utmerket seg fremfor riksråden og satrapene, fordi det var en høy ånd i ham. Og kongen tenkte på å sette han over hele riket. Da søkte riksråden og satrapene å finne skyld hos Daniel, vedkommende rikets styrelse, men de kunne ikke finne noen skyld eller noen urett ettersom han var tro, og det ikke fantes noen forseelse eller noen urett ved ham. Så sa disse, men vi finner ingen skyld hos denne Daniel, det skulle da være at vi kunne finne noe å anklage ham for i hans Guds styrkelse. Da stormet disse riksrådene og satrapene inn til kongen og sa til ham, «Kong Darius leve evinnelig, alle riksråd og stattholder og satrap og riksherrene, rådsherrene og landshøvdingene har rådstått om at det burde utstedes en kongelig forordning og gis et strengt forbud at hver den som i løpet av 30 dager ber til noen annen gud eller noe menneske uten til deg, konge, skal kastes i løvehulen. Så utsted nu konge et sådant påbud og la det sette opp skriftlig, så det etter medernes og personens uforanderlige lov ikke kan tilbakekalles. I overensstemmelse hermed lot kong Darius sette opp en skrivelse med et slikt forbud, men så snart Daniel fikk vite at skrivelsen var satt opp, gikk han inn i sitt hus. Der hadde han i sin sal åpne vinduer som vendte mot Jerusalem, og 3 ganger om dagen bøyde han sine knær med bønn og lovprisning for sin Guds åsyn, alldeles som han hadde gjort før. Da stormet disse menn inn og fant Daniel beden og bønnfallende for sin Gud, så gikk de frem for kongen og spurte med tanke på det kongelige forbud. Har du ikke latt satt opp et forbud at hvert menneske som i løpet av 30 dager ber til noen Gud eller noen menneske uten til deg, konge, skal kastes i løvehulen? Kongen svarte, det ord står fast etter medens og persernes uforanderlige lov. Da tok de til ord og sa der de stod foran kongen, Daniel, som er en av de bortførte fra Juda, har ikke aktet på deg, konge, eller på det forbud du har latt sette opp. 3 ganger om dagen holder han bønn. Da kongen hørte dette, ble han meget berøvet og tenkte på hvorledes han skulle kunne frelse Daniel, og helt til solen gikk ned gjorde han seg umak for å utfri ham. Da stormet disse menn inn på kongen og sa til ham, «Vit, konge, at det gjelder den lov hos medierne og persene at intet forbud og ingen forordning som kongen utsteder kan forandres.» Så bød kongen at Daniel skulle hentes og kastes i løvehulen, og kongen tok til ord og sa til Daniel, «Din Gud, som du stadig dyrker, han frelser deg.» Så ble en sten ført frem og lagt over hulens åpning, og kongen forseglet den med sitt eget og sine stormens seil, så det ikke skulle kunne skje noen forandring i det som var gjort med Daniel. Deretter gikk kongen hjem til sitt palass og fastet hele natten, og han lot ikke noen av sine medhustruer komme inn til seg. Søvnen flydde fra ham. Tidlig om morgenen, så snart det lysnet, stod kongen opp og skyndte seg til løvehulen, og da han kom nær til hulen, ropte han med sorgfull røst på Daniel. Han tok til ordet og sa til Daniel, «Daniel, du, den levende Guds tjener, har din Gud, som du stadig har dyrket, maktet og frelse deg fra løvene.» Da svarte Daniel kongen, «Kongen lever evinnelig. Min Gud sendte sin engel og lukket løvenes grav, så det ikke har gjort meg noen skade, fordi jeg er funnet uskyldig for ham, og heller ikke mot deg, konge, har jeg gjort noe galt.» Da ble kongen meget glad og bød at Daniel skulle dras opp av hulen, og da Daniel var dratt opp av hulen, fanns det ikke noen skade på ham, fordi han hadde trodd på sin Gud. Og kongen bød at de menn som hadde klaget på Daniel skulle hentes, og de ble med sine barn og hustruer kastet i løvehulen, og før de nådde bunnen av hulen, falt løvene over dem og knuste alle deres ben. Deretter skrev kong Darius til alle folk etter tungemål som det fantes på, «Den hele jord, alt godt blir der rikelig i rikt mål til del.» Jeg gir hermed det bud at alle folk i hele mitt kongerikes område skal skjelve og frykte for Daniels Gud. For han er den levende Gud og blir i evighet, og hans rike ødelegges ikke, og hans herredømme varer inntil enden. Han frelser og utfrir og gjør tegn og under i himmelen og på jorden, han som frelser Daniel av løvenes vold. Og Daniel levde æret og lykkelig både under Darius og person Kyros regjering. Ja, det var et langt avsnitt å lese, men det er sånn som det står her i det sjette kapitlet.
om Daniel i løvhulen. Daniel nå, etter sånn som man kan rede ut fra Daniels egen bok, cirka 80 år gammel, og Babylons fall var i året 538 før Kristus. Allikevel så ble Daniel, han ble valgt av Darius, som vi leser her i de første versene, så ble han valgt av Darius til en fremstående stilling. Darius så på denne mannen, til tross for den utrolige forskjellen det var på han og noen andre i riket. Det var jo ikke et folkeavstemning som ville ha valgt en slik mann, men når Gud har bestemt at han skal ha inn i regjeringen, han skal ha i den stillingen, så er det ikke dette riket med 180 forskjellige fylker og landskaper. Det er ikke en av dem som kan sette seg mot det. Har Gud bestemt å innsette noen, så innsetter han hvem han vil. Den han vil, miskunner han å se over, den han vil for herren. Har Gud bestemt å føre Josef opp til tronen, så kan den samme Gud bestemme å drukne farao. Gud, han har all makt i himmelen og på jord. Derfor er det en fordel å være på Guds side og ikke på folkeflertallets side. Det er noen som tror at hvis du har folkeflertallet med deg, så skal det gå veldig bra. Men Bibelen viser akkurat det motsatte. At det er minoriteten som har Gud på sin side, som har vunnet de største seirene. Så er det altså her at han er 80 år gammel, allikevel så ser vi her ut fra det vi leser at han ble betrodd en høy stilling, og at altså han måtte være vital og sterk, både mentalt og fysisk og åndelig, måtte Daniel være megesterk, og det står jo også det var en høy ånd i han. Dette med høy betyr ikke bare høy høyden over havet, men det betyr at han hadde en ånd som strekte seg opp imot det evige. Det er det der ligger i det, og denne ånden var det som preget denne mannen, så han må ha vært i form. Så er det vi finner at det første av de fire verdensrigene, det som var under Nebukadneser, det har gått til grunn. Det har gått til grunn, og det var vi jo inne på. Og så er det at det har gått over historien. Og det første altså av hedningenes tider, og dette første riket som var under Nebukadneser, som vi har vært inne på i flere bibeltimer, der viste Gud da sin suveren makt og viste hvilken makt han har over alle konger på jorden. Og det viste han med tegn og under og mirakler, sånn som da han tok vettet ut av Nebukadneser, sendte han ned som en stut på bakken og lot han se ut som en blanding av en ørn og en øgle og en stut. Alt dette gjorde Gud inntil han tok han opp igjen og ga han makten da han bøyde seg for Guds suverenitet og måtte kjenne at det er en Gud som råder over alle kongeriker. Det er en veldig interessant ting, at hvert eneste ett av disse fire rikene som vi ser omtalt i Daniel, gullrike, sølvrike, kobberrike, jern- og lerrike, som var helt ute i terne på dette bildet, alle disse rikene kommer til å ende og har endt med, og det siste riket som enda står igjen og oppfyller, som er antikristens rike, en andredeles konge, som vi har vært inne på flere ganger. Det rike kommer også til å ende på samme måte som de andre, med at regjeringene, de styrende, inkludert antikrist, kommer der til å falle ned for ham. Kongene på jorden skal falle ned, og jeg kjenner, du er Herre. Du er Herre. For meg skal hvert kne bøye seg, og hvert tunge bekjenne at Jesus er Herre. Det hadde han altså gjennom det første av disse hedenske rikene bevist, for alle folk stammer etter og tunger. Han hadde en predikant i den tiden som nådde til hele verden. Det er ikke så verst det. At Gud har en predikant som når med sitt budskap til hele verden, uten radio, uten TV, uten Visjon Norge, uten noe av alt dette, så når denne predikanten med sitt budskap til alle stammer, folk, etter og tunger, og alle sammen må være på sitt språk, erkjenne at Gud er Herre. Det er bare Gud som ved sin mirakel kan utføre sånne ting. Og det skal alle verdensrigene få erfare. Hvis du vil lese om Babels fall i detalj, så kan du lese Jeremias kapittel 51. Skulle du gjerne lese, men det tar lang tid, det er et langt kapittel. Men det beskriver Babels fall i detaljer. Så er det Kyros, denne mektige herskeren. Kyros er jo bare akkurat, det er jo ikke et navn egentlig, det er en titel. Kyros er akkurat som konge. Farao er heller ikke et navn, farao er en titel. Faraoene hadde jo et navn, men de heter farao, Ramses, farao, ditt og farao datt. Og så er det med kongene i det store persiske riket, Kyros. De hadde forskjellige navn. Så han er den som kommer da til tronen nå, og som vi leser om her. Og Daniel går over også i dette riket, og han fikk en enda mer fremtredende plass
når det gjaldt Guds forordning med hedningeverden og Israel, som vi skal komme inn på. Der står i Esaias 44 og vers 28, jeg har tatt ut ifra bibelprogrammet på et ark her, der står, så sier Herren om Kyros. Det er merkelig at Gud sier det om Kyros. En gjennomkrav, verslig, ugudelig konge. Så sier han om Kyros, han er min hyrde. Kan en sånn en mann være Guds tjener, en sånn kav igjennom verslemann? La oss bare huske på det at den største tjeneren Gud gjennom 6000 år har hatt, vet du hva han heter? Han heter djevelen. Han heter Satan. Det er ingen som har gjort så mange tjenester for Gud som han. Så det kan vi komme inn på, men her sier han om Kyros, han er min hyrde, all min vilje skal han fyllbyrde, og han skal si om Jerusalem, det skal bygges opp igjen. Det var Kyros som ga beskjed at det nedrevne Jerusalem skal bygges opp igjen. Og tempelet skal bli grunnlagt. Han sier videre i det 45. kapittel og første vers, og videre, så ser Herren til sin salvede, til Kyros, som jeg holder i hans høyre hånd, for å kaste hedningefolket ned for ham, og løse beltet om kongers lender, for å åpne dører for ham, og for at ingen porter skal holde stengt. Jeg vil gå frem foran deg. Har du hørt noen gang det ordet der, i tunger og tydninger og profesier? Jeg skal gå foran deg. Bakker vil jeg jevne, dører og kobber vil jeg sprenge, bommer og jern vil jeg sønderhugge. Det sa han ikke til en av profetene, det sa han til den kav, ugudelige mannen Kyros. Forstår du? Når Gud vil ha sin vei, så kan han lave vei for hvem han vil. Han kan lave vei for hvem han vil. Ja. Jeg vil gå frem foran det. Så sier han, og jeg vil gi deg skatter som er skjult i mørket, og rikdommer som er gjemt på lønnelige steder, så du kan vite at jeg er Herren som kalte deg ved navn Israels Gud, for Jakobs, min tjeners, og for Israels skyld, min utvalgte skyld, kalte jeg deg ved navn, jeg ga deg hedersnavn, enda du ikke kjente meg. Tenk det. Enda du ikke kjente meg. Jeg er Herren, og det er ingen annen, for uten meg det er ingen Gud. Jeg omgjorde deg, Kyros, enda du ikke kjente meg, for at de både i øst og vest skal vite at det er ingen foruten meg, jeg er Herren, og det er ingen annen. Det er denne mektige Kyros, som nå går inn, og som skal altså lede det andre av de store verdensrigene, sølvriket. Veldig interessant stopp, som vi kunne ha brukt veldig mye tid på, som vi ikke skal gjøre. Men det er veldig interessant at alle disse herskerne har måttet gå på en vei som Gud har lagt for dem, for å føre sin plan frem for verden og for Israel. Har Gud lagt en vei som de måtte gå for å tilrettelegge for de profetiske oppfyllelser av Guds plan med verden i sin helhet og med sitt utvalgte folk Israel, og i endetiden for det utvalgte folk som heter menigheten. Det er sånn det er. Det er sånn det er. Så finner vi her at Kyros, han lot først sin morbror, og hans morbror, det var også hans svigerfar faktisk, som heter Darius, som vi leser med. Han lot han styre i 2 år, og så døde Darius. Og Daniel, denne Guds mann, hadde sin maktstilling, tross politiske omskiftinger. Den ene kongen kom, Nebukadnesar gikk, Kyros kom, men først kom Darius, og så døde Darius, og så kom Kyros, og alt dette her. Til tross for politiske omskiftinger, så er det altså at Gud, han holder fast ved sin mann. Og det er noe fantastisk med det. Jeg vet ikke om hvor interessant det er for deg, men for meg er det interessant. At uavhengig av verdens for øvrig. La oss bare ta for eksempel sånn som Esaias i det første kapitlet. Så står det her, dette er de syner som Esaias, sønn av Amos, så om Juda og Jerusalem, i de dager da Usias, Jotam, Akas og Ezekias var kong i Juda. 4 forskjellige konger. Men noen av dem var ugudelige, andre var gudelige. Noen var sånn, og noen var sånn. Men synene fra Gud kom uavhengig av menighetens ledelse, kom de til profeten. Sånn har Gud alltid operert. Mm. Vet du hva menigheten, nå snakker jeg ikke om vår menighet i Nardus, vi er utenom det vanlige. Men nå tenker jeg det som kalles kirker og menigheter, de er blitt så vant til å tenke politisk, demokratisk. Det blir så vant til å tenke at sånn som min fagforening, sånn som LO og hva skal du si, sånn som alle disse fagforeningene styrer, sånn er det meningen drives. Det drives ikke sånn. Overhovedet ikke. Alt som denne verden styres, prinsippen den styres etter, er et fremmed for Guds menighetsstyrelse.
Allikevel så styrer kirken og menigheten akkurat som verden for øvrig. Nå skal vi ikke dvele ved det, men her er det altså, vi ser at Darius har opphøyd han til å være den tredje i riket, sånn som Belsas hadde gjort. Og så ser vi altså i det femte kapittel og det 29. verset at Belsasar bød at Daniel skulle kle seg purpur og gullkjede, legge som seg hals, og det skulle utropes at han skulle, om han, at han i makt skulle være den tredje rike. Så er det at Belsasar dør, og skal man tenke at da han døde faktisk samme natt som Daniel ble utnemt til å være nummer tre i riket. Han døde samme natt. Da hadde han jo bare en stilling i de timene inntil Belsasar var død. Men nei da, har Gud bestemt at du skal være den tredje rike, fordi gjennom den posisjonen er det jeg skal utøve min makt, så kan neste konge ikke motsette seg det. Derfor så ser du her at kong Darius, han satte tre riksråder, og av dem var Daniel den ene, og han planla, står det, å sette Daniel til den øverste av de tre. Det er den øverste av de tre. Så har Gud besluttet en ting med ditt liv, forfremmelse, hva det måtte være. Salme, er det ikke salme 47 som sier forfremmelse? I vår bibel står det at en litt annet ord, men grunnteksten sier forfremmelse kommer hverken fra øst eller fra vest eller fra fjellens ørken, men det kommer fra Herren. Har Herren bestemt å forfremme en mann, så er det ingen som kan motsette seg det. Pris og Herren. Så dette som vi... Det som vi leser her om Daniel, at han skulle altså være Guds representant i den hedenske verdensrike. Han representerte ikke noen religiøs organisasjon, som jeg har vært inn på noen måte. Han representerte ikke annet eller Herren. Ikke noe annet eller Herren. Så snart Daniel fikk vite at skrivelsen satt opp, så gikk han inn i regjeringen og spurte stortingspresidenten. Han gikk inn til Herren og sa, Herre, du har lest selv denne skrivelsen. Han representerte kun Gud og stod til ansvar kun for den levende Gud. Det er et veldig flott eksempel som ligger nedfelt i det. Og det kunne vi ta flere ting. Men at Daniel, helt utenom demokrati, helt utenom vanlige forfremmelsesregler, helt uten markedsføring av seg selv som menneske. Helt uten å tro på noen av de gudene de drev om i dette landet. Uten å sette sin bein i ei av kirken i dette landet. Uten overhovedet å være til stede på noe valgkampanje à la Donald Trump. Eller, ingenting. Ingenting av dette. Allikevel så går han rett til topps. Den Gud har besluttet å sette inn, den setter han inn. Han innsetter og han avsetter. Han bøyer kongers hjerte som vannbekker. Han innsetter og avsetter hvem han vil. Og det må vi ha frimodighet til å prise Gud for, priser Herren. At denne fanga guttungen som Nebukadneser og hans soldater grabba med seg og tvang til å bli med til Babylon og tvang dem nesten til å drikke vin og spise offerkjøtt til avgudene, og han nekta på det. Altså denne guttungen, at han avanserte til den øverste rike gjennom den ene kongen etter den andre, forstår du? Avanserer han og beholder makten som den øverste rike, det er like mirakuløst som Josef, som de haler opp fra brønnen, full av leire og drit, og han hevner altså som verdens frelser i Egypten. Det er sånn som Gud som Gud gjør. Men så er det at dette som da skjer når Gud favoriserer et menneske, det er et uttrykk som vi ikke så veldig ofte bruker, favorisere. Er det norsk i det hele tatt, holdt jeg på å si? Men det kommer av dette ordet favør. Det å ha Guds favør, det er noe veldig spesielt det. Bibelens grunntekst står på favør, går igjen og igjen i Bibelen, som et grunnlag for velsignelse. At du har Guds favør. Da spiller det ingen rolle om du ikke har favør hos noen andre. Har Gud favorisert deg, så er det det som er det avgjørende. Det er det som er det avgjørende. Og nå er det at disse her andre satrapene og riksrådene, disse andre nestkommanderende og hva skal vi si, toppfolka i Babylon, blir gørfulle av misunnelse for fyrste og mørkets makt ville bruke dem da til å få bort denne gudsmannen. Han måtte bort for enhver pris. Og så er det at de går inn til kongen, og så gir de et falskt bilde av hva de egentlig ønsker. For så alltid blir sånne konspirasjonstanker, eller alle sånne ideer i land, etter land og i verden også i dag,
kommer frem på den måten som du finner her. Innenfor kongen gir de uttrykk for vi vil, vi kommer her, for vi ønsker av hele hjertet å ære kongen. Vi ønsker at du skal bli stor. Vi ønsker at du skal bli tilbedt. Vi ønsker at alle skal se opp til deg. Men det ikke det de ønsker det hele tatt. De ønsker at Daniel skal bli så liten som mulig og utryddes. Men de fremmer sin morderplan i sinn av at de ønsker noe veldig godt. Forstår du? Det er de der. Og så er det denne diplomatiske smartheten hos dem. Får kongen til å ta en hastverksbeslutning. For hvem ønsker ikke i en fart å bli opphøyd og bli den øverste og høyeste tilbedt av alle mennesker og bli hyllet som messias i alle tunger og etter og språk? Det ønsker vi alle. Så sier han ja, og så undertegner han en lov som er uforanderlig. Det er ikke som Norges grunnlov engang, som kan forandres ved 2/3 flertall i Stortinget etter 2/3 behandlinger. Men her er det altså en uforanderlig lov. Og så angrer han på dette på, men den gang, da var det for sent. Så skriver han under på den loven, og så går han i den fella, og hadde ikke engang fått tid til å sette seg inn i konsekvensene. Det er akkurat sånn som skjer i verden i dag, og det skulle koste han sorg, og det skulle koste han ydmykelse, som vi leser videre her. Men sånne fordekte operasjoner finnes i samfunnet i forsøket på å skulle gjøre noe godt. Så har du for eksempel fredsbevegelse. Hva er fredsbevegelsen? Det er et forsøk på å vise at vi vil fred, men i virkeligheten så er det den falske fredsfyrsten står bak det for å bane vei for seg selv. Alle naturinteressen og verden av naturen og så videre, man skulle tro at det var jo bare fint, så er det iverksatt og finansiert av New AIDS-pampen i verden som skal kjøre frem sine tanker gjennom det. Alt mulig, som en kunne ta, for eksempel en organisasjon som heter En Verden. Jeg tenker om du kunne rive ned grensene mellom kultur og religion og tradisjon og politikk, og vi kunne forenes i En Verden. Hvilken edel tanke. Men hva er det som ligger bak gamle Erik, som ligger bak for å forme En Verden for Antikrist? Så alt er det sånne ting som i utgangspunktet kan synes å være så veldig fint, men i virkeligheten så er det ikke det. Så er det at vi leser i vers 8 i dette, så sier de at det var tre menn. Bibelen sier at det var tre menn. Det var tre menn, ikke sant, som gikk inn til kongen og som besluttet seg for at vi skal få knekt denne Daniel. Det første de gjør, det er jo da å lyve, som du ser i vers 8. Alle riksrådens satrapene og rådsherrene og landshøvdingene har rådslått om at det burde utstedes en kongelig forordning. De sier hele råd, alle riksrådene, alle satrapene, alle sammen, sier han. Alle sammen, landshøvdingene, alle sammen har rådslått. Sannheten var at det var bare to stykker. Men de påberopte seg å ha fullmakt fra alle. Forstår du? Så her har du første løgner. For det var tre, hvis du ser i kapittel 3, så står det at det var tre riksråder, av dem var Daniel den ene, og for dem skulle satrapene avlegge regnskap. Så det var de tre som gikk inn til kongen. Du kan lese den nærmere når du kommer inn. Så står det denne aggressiviteten som de hadde. De var så til de grader inntatt av en viss jævel, at der står her i det synlige, de stormet, da stormet disse riksrådene trappen inn til kongen. De kom ikke rolig og verdig på diplomatisk vis, men de stormet inn til kongen. De stormet inn til kongen. Og hvis du ser vers 16, så har du det igjen. Da stormet disse menn inn på kongen og sa, vit kongen at det gjelder den lov som hos medierne og persene er, at intet, og så videre. Så de stormet frem. De satsa alt. De hadde sånn en brann i sitt hjerte, jævels brann, for å få tatt knekken på Herrens profet. Det hadde de. Daniel hadde en motoffensiv, som vi leser her, det 11. vers. Men så snart Daniel fikk vite at skrivelsen var satt opp, han stormet ikke noe sted. Han bare gikk inn i sitt hus, rolig som ellers, gikk han inn i sitt hus. Han møtte disse jævelske horden av stormende, frådende, sinte satans menn. Han møtte dem med et våpen, med bønn. Det var det eneste han hadde møtt dem, det var bønn. Han samlet ikke en hel masse til noen slags motprotester, men han samlet det til bønn. Bønn. Det er i Apostlenes gjerninger 5, og vers 8-29. Du vet, de fengsla apostlene, og da er det vi leser der at de fengsla dem og torturerte dem, så sier ypperstepresten, vi bød dere strengt at dere ikke skulle lære i dette navn. Da svarte Peter og apostlene.
Han sier i dette navnet, men nå har dere fylt Jerusalem med deres lære og vil føre dette menneskets blod over oss. Da svarte Peter og apostlene, en skal lyde Gud mer enn mennesker. Og det var nettopp det som også Daniel gjorde. Han kjente, jeg må lyde Gud mer enn mennesker. Uansett hvilke konsekvenser det får, som er lyde Gud mer enn mennesker. Vi leser altså der i det løftet, at så snart Daniel fikk vite, så gikk han hjem. Tre ganger om dagen, hver dag i livet, gikk han hjem. 80 år gammel, så alle naboer så den mannen tre ganger om dagen fra regjeringskontoret hjem. Hvor langt er det, vet jeg ikke. Men tre ganger om dagen gikk han hjem. For så er det 80 år gammel. Så er det nye lover. Men nye religiøse lover forandrer ikke Daniels liv. Og det er noe som vi i Nardos må holde fast ved. Der kom i 1969 en ny lov i Norge. Ny lov om trudomssamfunn. Dette som vi kaller registreringsloven, som gjorde at menighetene ved å skrive under på 51 paragrafer med en hel masse punkter og underpunkter, så fikk de tildelt støtte fra staten. Og det er jo det de lever på. Det er jo derfor de har sine palasser rundt omkring, uten medlemmer og snart uten kollektor. Men de lever på dette. Ikke sant? Og ikke bare registreringspengene, men frikirkelige studiepenger og så videre, som de pumpes inn i dette. Skal ikke komme noe mer inn på det, det har vi vært inn på før, men det er de fleste som bøyde seg for det. Men vi har ikke bøyd oss for det. Så kommer det nye krav til en ny type sang og musikk. De bøyer seg for det, alle medier. Vi bøyer oss ikke for det. Så kommer det nye krav til hvordan ungdommen skal få lov til å styre over de eldre menighetene. Alle menighetene har gitt seg på det. Det er ungdom som har overtatt. Ikke sant? Og så er det at du har den samme leksa igjen, som de ropte der på påske i Jerusalem for 2000 år siden. Bort med denne, bort med Jesus. Slipp Barabbas løs. Gi oss Barabbas fri. La han få lov til å overta, og bort med alt som han som heter veien, sannheten og livet står for. Så dette er den nye tingen, men Daniel han hadde fått satt seg for at hos meg skal alt være som før. Ingen forandring på noen ting. Akkurat de samme møtene, samme programmet. Så kan de hyle og skrike der nede i dette her møtet sitt så mye de vil. Og da kommer de inn for en annen fakta, som en gang vi kan ta opp i større bredde. Jeg tror vi gjorde det en gang, i forbindelse med at jeg talte litt om menigheten og politikken. Men du har dette med sivil ulydighet. Hvor langt har Guds menighet rett til å gå i sivil ulydighet? Kanskje fremover vil det være nødvendig å ytterligere trekke opp en grense. Hvor langt vi kan gå i det som Romerbrevet sier, vær myndighetene undergitt. Hvor langt skal vi gå i det? Når Peter sier man skal lyde Gud mer enn mennesker, hvor går grensen hvor Gud tillater sivil ulydighet? Det er når myndighetene ikke lenger er en redsel for den onde gjerning, men når myndighetene blir en redsel for den gode gjerning. Han sier, Paulus, de bærer ikke sverdet til ingen nytte, men Gud har gitt dem sverdet som en redsel mot den onde gjerning. Men når myndighetene med sitt sverd forsvarer den onde gjerning og står ned på den gode gjerning, ja, da er det rett ifra Bibelen til å drive regelrett sivil ulydighet. Selvsagt er det det. Men vi skal ikke ta tid her i kveld til å gå inn på det. Men Daniel ble altså kastet i løvehulet. Og så kan man komme inn på det. Hvorfor grep ikke Gud inn? Hvorfor måtte Gud vente nærmest til han kom på bånden av hula der, eller mens han var i lufta og lukket munnen på disse løvene? Kunne ikke bare avverge det hele med en gang? Bare tatt disse folka som kastet han i løvehullet, de ble jo etterpå på huet kastet ned med kjæring og unger alt sammen, så kan du selv tenke resten. De ble jo kastet ned, og før de nådde bånden, så var de jo maltraktert av løvene. Kunne ikke like godt ha gjort det med en gang, i stedet for hele scenario med at en profet sitter der nede med noen løveøyer stirrende på seg hele natten. Men det var altså ikke sånn det skjedde. Og det er fordi Gud av og til har behag i ting som ikke vi har behag i øyeblikket. Men siden så har vi behag i det. Så har vi behag i det. Så det er jo sånne prøvelser som viser hva som bor i oss. Det er jo sånne prøvelser som viser om vi er som Daniel, at det var en høy ånd i ham. Ja. Og sånn er det med hele kirkens historien. Den er full av beretninger og martyrer som viser hvilken høy ånd det var. Så da Daniel hadde sin sal et åpent vindu, en forbindelse rett opp. Selvsagt kunne han sitte og se ut gjennom de vinduer og se på Eufrat og Tigris. Han kunne se på elva der, han kunne se på de hengende hagene, han kunne se på Susanborgen og palasset, han kunne se på all Babylons herlighet, men han gjorde ikke det.
Han hadde ikke vinduet åpnet mot noe I verden, han hadde vinduet åpnet mot himmelen. Det ikke det at det sier ikke vi kan se på ting I verden, og gå rundt og se på leiligheter og hus, og hvordan skal vi og se på en ny bil eller et annet, men vi nødt til å ha et vindu som vender mot himmelen. Vi kan ikke bare ha et vindu mot verden, men vi I verden, men vi må ha et vindu som vender mot det himmelske. Så kan du si at det var ikke de tingene, nære tingene, som fenget hans blikk. Alle de andre, det var jo massevis av jøder her I Babylon, og I dette perseriet, mange, mange jøder. Det var jo helt skare som var bortført fra Israel også til Babylon. Der så ikke noen av de at de hadde lukt vindu. Og vi lever I en tid hvor de troende har lukt vindu. Fordi at det koster dem liv å ha vinduet åpent. Det var jo gjennom dette åpne vinduet at de hørte han be. Så de tenkte, her det best å lukke vinduene. Men Daniel, og alle sammen skjønte sikkert, det var sånn vi burde være. Det var sånn vi også burde være. Det var sånn vi også burde leve. Det var den fremodigheten vi også burde ha, til å stå for sannheten I en vanskelig tid. Mange kommer til å se og høre gjennom det åpne vinduet som Nardus har I endetiden, og tenke I sitt hjerte, sånn burde vi også. Ettersom de gir seg for det ene etter det andre I Babylon, og føyer seg for all mulig tilpassing, så det det at, ja men kjære Daniel, det var jo høy stilling. Ja men den høye stillingen som han hadde fått, suksessen som han hadde hatt I livet, fjerner han ikke fra bønn. Fjerner han ikke fra bønn. Han glemte aldri Gud. Så som Herren sier I 5. Mosebok 6. kapittel, han sier, når dere kommer inn I dette landet som jeg har bygd, og gitt til dere, og skal bo I vingård, bo I huset dere ikke har bygd, og nyte av vingård som dere ikke har plantet, så ikke glem Herren. Når dere lever I luksus, så ikke glem Herren. Og sånn det mange som gjør. Det mange som gjør det. Men det det, at Daniel venter seg mot Jerusalem, slik som Salomo sier I 1. kongebok 8, vers 29, så sier han, hvis noen ber til Gud, hvis noen ber til deg, Herre, sier han, vent imot dette sted, mot tempelet, det sted hvor om du har sagt mitt navn skal bo der, så du hører på den bønn som din tjener ber, vent mot dette sted, da du vil høre på din tjener, så ditt folks Israels ydmyke begjerning, som de bærer frem, vent mot dette sted, vil du høre den på det sted hvor de hvor de enn bor, du som bor I himmelen, du vil høre og tilgi. Og her det nettopp Daniel vet det, han vet det, at jeg må vende meg imot det stedet, som Gud sa, at når du vender deg mot det stedet, så vil jeg høre din bønn. Til synladene så det ut som Daniel var den tapende part. Men hva står det om Daniel? Hysterisk ligger han der inne og skriker til Gud. Det står ingenting om det. Der står tre ganger om dagen bøyde han sin knær og remja og skrek. Der står med bønn og lovprisning. Tenk det. Rett innenfor dødsdommen så lovpriser han Gud med bønn og lovprisning for sin Guds åsyn, alldeles som han gjorde før. Det ikke slik at omstendighetene gjorde han panisk, og alt for ofte vi som troende under omstendigheter, så ble vi panisk av det. Så han ba ikke hemmelighet, han ba heller ikke offentlig, han ba ikke for å provosere, men han ba rett og slett til Gud, så fikk de oppfattet det som de ville, de som hørte på. Sånn var det. Så kom beskjeden til Darius, at denne mannen, han ber, og nå har du bare en ting å gjøre, for du har selv undertegnet denne her loven, at de som tilber noe annet eller deg, konge, de skal kastes I løvehula. Så nå står Darius som lus mellom to negler og vet ikke hva han skal gjøre. Han akkurat som Pilatus, som står der og vrir på huet og lurer på, hvordan skal jeg få denne mannen fri, for han har ikke gjort noe galt. Så på den ene siden sett, så han en kjæring som ligger og drømmer I soverommet, og så kommer han ut og sier, ikke har noe med denne rettferdige mannen å gjøre. Og så har han hele hobben og mobben, og soldater og hele ypperstepresten og hele banden imot seg, og så har han I seg selv en samvittighet som sier, ikke rør denne mannen, for han har ikke gjort noe galt. Så han befant seg I denne utrolige, vanskelige stillingen, og så måtte han altså gi etter for presset. Så maktspillet i den religiøse politiske verden her, ble for sterkt press for Darius. Akkurat som det har blitt for så mange pinseledere I dette landet vi leder, og så mange karismatiske, så mange andre religiøse ledere, maktspillet I senesatt av politikk og religiøsitet har knekt dem. De vågde ikke å stå for det som de visste var sant. Nei da. Så det Daniel, han kommer hen til kanten av løvehula, titter ned. Hva tror du han så når han titter ned I løvehula?
Tror du han så Herrens engel? Nei. Han så bare løvene. Jeg tror ikke han så løvene. Engelen får du se når du er der. Det er ikke alltid vi ser Gud i vanskelighetene, men når du er i den, midt i trengselen, sier David, så var det ingen trengsel. Det er jo nettopp det som er med Daniel her. Så er det at kongen roper til han da, etter at kongen har lagt hele natta våken og ikke hatt noen kvinnebesøk og alt det som vi leser om her da. Så skriver han, den Gud som du stadig dyrker, han frelser deg. Og i grålysningen så roper han, og så er det han, at det er en samtale som foregår mellom Daniel og kongen. I vers 3, Gud sendte sin engel. Ser du det? Vers 23, Daniel sier, min Gud sendte sin engel og lukket løvenes gap. Hvem er det som er Guds engel? Det er Gud selv det. Det er ikke en engel. Guds engel i Bibelen er aldri en engel. Guds engel, det er Gud selv i teofani. Gud er en ånd. Ingen kan se en ånd. Men når Gud ikler seg en skikkelse, så kalles det Guds engel, Guds agelos. Guds budbringer, altså Gud, den som kommer med budskap fra Gud. Jeg har bare lyst til å ta frem et par vers. 1. Mosebok 16, vers 10-11. Og Herrens engel sa til henne, til Sara, jeg vil gjøre din et så tallrik at den ikke kan telles, han sa til Abraham, at den ikke skal kunne telles for mengde. Og Herrens engel sa videre til henne, se du er fruktsommelig og skal føde en sønn, og skal kalle ham Ismael, som betyr Gud hører, for Herren har hørt din nød. I Dommens bok 2, vers 1-2, og Herrens engel kom til Gilgal, fra Gilgal opp til Bokim, og han sa, jeg hentet dere opp fra Egypten og førte dere til det land som jeg tilsvor deres fedre, og sa, aldri evigt vil jeg bryte min pakt med dere, men nå skal dere, men dere skal ikke gjøre pakt med dette lands innbyggere, deres alter skal dere rive ned, men dere hørte ikke på min ord hva han har gjort. Så står det i det 6. kapittel 11-17 vers, og Herrens engel kom og satte seg under den eika som står i Ofra, hør nå her. Det er hvor Joas av Abiesos etterrådet, Gideon, hans sønn, stod av og tresket vete i vindpersen for å berge den fra midjanettene, og Herrens engel åpenbart seg for han og sa, Herren er med deg, du djerve kjempe. Men Gideon sa til ham, hør på meg, Jehova. Hør på meg, Jehova, sier han. Jehova, er Jehova med oss? Hvorfor har da alt dette rammet oss, og hvor er alle hans undergjerninger som våre fedre har fortalt oss om i det han sa, førte ikke Jehova oss opp av Egypten, men nå har Herren forlatt oss og gitt oss i Midianittens hånd. Så sier han, da vendte Jehova seg til ham og sa, ikke Herren seg, da vendte Jehova, denne engelen var Gud selv i åpenbart teofans skikkelse, så sier han, da vendte Jehova seg til ham og sa, gå av sted så sterk som det er, så skal du frelse Israel av Midianittens hånd, har ikke jeg sendt deg, men han sa til ham, hør på meg Jehova, hvor det skal jeg bli frelse Israel, min etter den ringeste man altså, jeg den yngste i min fars hus, da sa Jehova til ham, jeg vil være med deg, og du skal slå midianittene som en mann, da sa Gideon til ham, dersom jeg har funnet nåde for dine øyne, da gi meg et tegn på at det er du som taler til meg. Det, sånn? Det fremgår helt klart at når Bibelen taler, mange, mange andre skal det kunne ta, når Bibelen sier Herrens engel, så er det ingen av engleskaren. Det er ikke Gabriel og Asael og Mikael og de andre. Det er ikke de, det er Gud selv som kommer. Og det finner du på så mange steder, som jeg har vært inne på mange ganger før, da han sier at jeg skal gå foran deg. Herren åpenbar seg i en skystøtte og helstøtte, og der står det var Herrens engel, men han sa, jeg skal gå foran deg. Men han gikk foran i en teofan skikkelse, så det var Herren selv i teofan skikkelse som var i løvehulen. Da må jeg bare avslutte at Daniel opplevde det som vi kan oppleve, og som vi bør oppleve fra 1. Johannes 4:4. Dere har Gud, mine barn. Dere har Gud, mine barn. Og den ånd, og dere har seiret over dem, for han som er dere større enn han som er verden. Romerbrevet 8:31, hva skal vi ta si til dette? Er Gud for oss, hvem er da imot oss? Enten det heter Nebukadnesar, Darius, Belsasar, Kyros, hvem det enn er. Er Gud for oss, hvem er da imot oss? Så ser vi igjen at Gud ble æret i hele verden. Også ved dette avslutningen, så er det at Gud ble æret i hele verden. Og så han sier, jeg er her med debut til alle folk i hele mitt kongesområde. Alle folk etter tungemål som fantes på den hele jord. Der skal kun tilbede en Gud. En manns lydighet førte til en verden som spennende oppmerksomhet på Gud og hans makt.
Så spørsmålet, tør vi bli kastet til løvene i tiden? Er det noen løvehuder da? Norge er full av løvehuder. Ja, det. Og hvis du aldri opplevd den, så bare begynner å stå helhjertet for Gud, som jeg vet sikkert gjør. Står du helhjertet for Gud, så skal du ikke behøve noen til å vise deg hvor er løvehulen. Du får se det før du får sagt kake, så har du der. Så er du der. Søster som her i kveld, tør du bli kastet i rødstrømpenes løvehule? Jeg tror du rødstrømpene har noen løvehule som er beregnet på troende søster i dag? Skal jeg love deg, du? Hvis du ikke følger deres måte å gjøre det på, så blir du kastet i løvehule. Og det er snart ikke noen som våger å følge sånn som Bibelen taler, på noe som helst måte. Predikantene, de religiøse, tør de trosse Roms og sjøgudøtternes løvehule? De står der sjelven i buksebeina på kanten av løvehula og sier, jo da, vi ble med på fellesmøtene, vi vet. Ja, ja. Så vi trenger å lære av denne gamle beretningen om Daniel.